Jeg tenkte å gi en litt uformell framstilling av den naturvitenskapelige metoden. Det er jo et emne som er veldig komplisert og veldig rikt og veldig interessant. Men jeg skal prøve å gjøre det litt enkelt og greit. Mennesker har opp gjennom historien forsøkt å finne forklaringen på hvordan virkeligheten er skrudd sammen. Og det kommer stadig endringer på hvordan oppfatningen er på det hele. Og denne forståelsen av virkeligheten, den blir iallfall forhåpentligvis bedre og bedre. Men et bevis på at vår forståelse blir bedre og bedre, er jo egentlig alt det vi ser rundt oss av teknologi. Men vi kan tenke oss en verden der vi ikke har noe særlig teknologi, og bare prøver å bruke sansene våre på å observere naturen, se hva som skjer. Så vi kan tenke oss at utgangspunktet vårt, det er sansene. Med sansene våre så ser vi hva som skjer i naturen. Så vi kan se at sola står opp, og sola går og legger seg igjen. Så kan vi tenke litt på hvorfor det er sånn. Hvis vi har vanskeligheter med å måle noe som er veldig lite, eller vi har lyst til å finne ut av noe som vi ikke kan se direkte med sansene, så kan vi bruke noen måleinstrumenter. Sånn. Vi kan se hva som skjer i naturen, og vi kan tenke våre egne tanker kanskje om hva vi ser. Ved hjelp av et språk så er det mulig å snakke med andre om hva en har observert. Det er òg de som mener at språk er kanskje helt nødvendig for i det hele tatt å kunne tenke klart. Iallfall tankegang rundt litt abstrakte begreper. Så ved hjelp av språk og kombinasjon med observasjon av virkeligheten, så kan en begynne å tenke på ulike definisjoner. Vi kan bli enige om hva er det vi egentlig ser, og hvordan kan vi sette navn på ting. Det at vi kan gå ut på et jorde og peke på en ku. Ja, dette er en ku. Bli enige om den definisjonen før en går videre. Hvis en ikke er tydelig på å skille mellom hva som er kuer og hva som er hester, så er det ikke så lett å komme videre med en teori på hva som har med kuer og hester å gjøre, f.eks. Så det er for å unngå misforståelser at en bruker språket og blir enige om definisjoner. Men kanskje ikke bare definisjoner, fordi det er ikke så lett alltid å definere noe klart og tydelig, noe som vi ser ifra naturen. Det å f.eks. definere hva en stol er, det kan være vanskelig, for det fins mange ulike typer stoler. Og det fins mange ulike typer biler. Så istedenfor å definere en stol direkte fra en virkelig stol, så kan en si at en lager en definisjon av en idé om en stol. Kanskje et mer tydelig eksempel er definisjonen av en sirkel i matematikken. Du vil ikke kunne finne en fysisk virkelig sirkel som er så perfekt som i matematikken, men en sirkel i matematikken er en idealisering av ting som har sirkelform i virkeligheten. Eller kuleform, hvis vi snakker om kuler. Jordkloden har en slags kuleform, men det er langt fra en perfekt kule, sånn som vi har i matematikken. Så i tillegg til definisjoner, så kan vi godt snakke om idealiseringer. Og det å lage definisjoner og idealiseringer, det innebærer at en prøver ikke å si noe om en prøver ikke å si noe om virkeligheten. En prøver kun å beskrive noe som vi kan observere. Så vi har ikke sagt noe om noe tilfelle, vi har bare satt navn på ting. Det med å si noe om hvordan ting oppfører seg,
Det kan vi godt ta som neste punkt. Da kommer vi til antagelser om hvordan, hva vi har definert, hvordan det oppfører seg. Så en definisjon av en kule, rent matematisk sett, det har ingenting med nødvendigvis med virkeligheten å gjøre. Det er bare en definisjon av et matematisk objekt. Men så kan en da gjøre en antagelse som sier, hva om vi for et øyeblikk skyld later som om jorda har form cirka som en kule? Det er en antagelse. Det er en slags påstand eller en hypotese om formen til jordkloden. Det kunne tenke seg at den hadde for mange, mange år siden, når en fortsatt var usikker på hvordan formen til jorda var. En kunne kanskje ha en mistanke om at det var kuleformer, men det kunne være gøy eller interessant å se, ok, vi vet definisjonen på en kule. Hva om vi antar at jorda har form som en kule? Og når vi gjør det, så har vi i tillegg gjort en forenkling. Vi vet jo selvfølgelig at jorda ikke er en kule, en perfekt kule. Da hadde den vært helt, helt glatt, men vi har jo fjell og daler, så vi foretar veldig ofte en forenkling. Og det vil jo si at vi har gjort en forenkling av virkeligheten. Det neste vi gjør da, det er å si, ok, vi har noen definisjoner, vi har noen antakelser, noen forenklinger om hvordan definisjonene forholder seg til hverandre. Og så bruker en rett og slett ren logikk for å se, ok, nå har vi antatt et eller annet, hva slags logiske konsekvenser har det? En logisk konsekvens av at en antar at jorda har form som en kule, er at hvis du reiser i samme retning, uansett hvilken retning, rett frem, så vil du til slutt komme tilbake der du startet. Du vil gå i ring rundt jordkloden. Så det vil si at de logiske konsekvensene, det fører til forutsigelser for virkeligheten. Så vi har forutsigelsen at hvis vi reiser rett frem, så havner vi der vi startet. Det virker jo kanskje veldig rart hvis vi hadde påstått det for mange år siden. De hadde kanskje trodd det var gal. Men fordelen med å gjøre en sånn forutsigelse er at forutsigelser av den typen faktisk lar seg avgjøre ved hjelp av et eksperiment. Da kan en tenke seg at ok, la oss se hva som skjer nå hvis vi reiser rett frem mot samme himmelretning. Eller, i alle fall hvis du er på nær ekvator og går mot vest hele tiden, hvor ender vi opp da? Så det, hvis du har forutsigelser som er mulig å teste, et begrep for det, er om forutsigelsen er falsifiserbar. Det vil si, går det an å lage et eksperiment som er sånn at du kan avgjøre om det stemmer eller ei. Så kan vi ha et eksperiment. Og da er det jo selvfølgelig veldig interessant, hva er enden på visa? Hvordan ender det eksperimentet? Hvis det viser seg at vi kommer tilbake til der vi startet, når vi går rett frem på jorda, så er jo eksperimentet vellykka. Suksess. Men hvis ikke du får noe vellykka eksperiment, så blir det rett og slett en fiasko. Hvis det skulle vise seg at eksperimentet feiler, så betyr det forskjellige ting. Det kan ha forskjellig betydning. Vi har jo gjort forenklinger her. Vi har gjort noen antagelser, kanskje. Noen idealiseringer, men idealiseringen og definisjonene, det trenger ikke være noe galt med de. Men antagelsene om at du for eksempel kan betrakte jorda som en kule, kanskje det var feil.
eller forenklinger. Du har overforenklet et eller annet problem. Du har forenklet så mye at du har gjort en forutsigelse for virkeligheten som faktisk ikke er tilfelle. Og det vil føre til for eksempel at fiaskoen har en slags konsekvens som gjør at kanskje du må gjøre noe med antakelsene dine. Eller forenklingene. Kanskje du har forenklet for mye. Kanskje du må lage nye definisjoner, andre definisjoner. Det kunne hende. De logiske konsekvensene, de kan du ikke gjøre noe med direkte. Fordi det er jo konsekvenser av hva du har antatt. Så det er ikke noe galt med den biten her, så lenge du følger logiske verktøy. Og de konsekvensene, de har forutsigelser som, ok, hvis eksperimentet feiler, så vet du at forutsigelsen er feil. Men problemet må ligge her oppe i antakelsene, så lenge en følger logikken og lager et eksperiment som er ok. Men hvis du har suksess, så betyr det andre ting. Det betyr blant annet at du har kanskje fått styrka kunnskapen din om virkeligheten. Det er en av de største konsekvensene. I hvert fall hvis du har gjort en forutsigelse for virkeligheten som strider veldig mot det som er den rådende oppfatningen av virkeligheten når du holder på. Hvis du da har gjort et eksperiment som mot all forventning har suksess, da er du kanskje med på å gjøre en stor omveltning av hvordan en betrakter virkeligheten. En revolusjon. Einstein gjorde jo det, blant annet. Og Galileo i sin tid. Så det har konsekvenser for virkeligheten, og for vår kunnskap om virkeligheten. Og konsekvens av konsekvens til slutt i vårt samfunn, så ser vi jo all den teknologien som vi har. At vi kan stå i Norge og prate med en som er i Kina, det hadde vært fullstendig utenkelig for ikke så veldig lenge siden. Og det er jo et veldig godt bevis på at vi kan faktisk mye mer om virkeligheten, nok til å skape den type magi. Men det trenger ikke være noen bevis, altså hvis eksperimentet har suksess, hvis det funker, så trenger ikke det være noen bevis for at antakelsene dine er korrekte. Det er bare en styrking av sannsynligheten for at antakelsene dine er riktige, eller er verdifulle. Men hvis vi har mange eksperimenter, og vi på en måte ser at mange forutsigelser om noe som vi føler er nytt, faktisk stemmer, jo mer får vi styrka teorien på, altså teorien vi har på virkeligheten, hvordan den er satt sammen. Så en annen ting som vi har, etter hvert som de her konsekvensene for virkeligheten blir store nok, så får vi bedre og bedre teknologi, som vil gjøre oss i stand til å lage bedre måleinstrumenter, så vi kan ha en konsekvens for måleinstrumentene våre her. Så vi ser om vi finner den. Opp igjennom her. Fordi det vil jo si at når man får ny teknologi, så kan man lage nye måleinstrumenter som fører til at du kan gjøre mer nøyaktige observasjoner av virkeligheten, som igjen kan lage nye teorier. Så det er en sånn selvforsterkende prosess som gjør at vi etter hvert kan utrolig mye om virkeligheten gjennom fysikk og forskning.